Ja, det er ordentlig, ordentlig. Her, vet du, her er stikker i bord og greier, vet du. Her er mitt forhånd. Så her kan du sette på deg sånn og greier. Jeg er gjort klar, vet du. Jo. Ja, Sonja. Og han er høyre rundt han. Sett den der, vet du. Venstre. Du, her sitter... Nei, hør her. Altså, du... Hvorfor har du bedt meg komme hit på Humle? Nei, du er ikke så dum at du ikke vet det. Ja, bare det. Her skal du arrangere, vet du, pressekonferanse for meg, vet du. Skal jeg arrangere... Det er skikkelig sånn såpete sted. Skal jeg arrangere pressekonferanse? Litt sånn, vet du. Pressekonferanse for deg? Nei. Hva slags pressekonferanse er det da? Det er et stort øyeblikk jeg kom ut. Ja, hva er det? Jeg er den eneste som er antatt på Gyllendal for neste år. Det er jeg som har kommet med den fete boka, altså. Nei, hør nå her. Skal du gi ut bok? Jeg har noe greier under bordet, du. Ja, hva slags bok er det da? Det er jeg har stått utenfor ildseng, vet du. I buskene der. Ja. Noter alle som kommer ut der. Nei, du kan ikke gi ut det på bok. Jeg har noen sykejournaler hjemme, du vil ikke tro det, altså. Det er noen advokater og noen greier, vet du. Nei, hør nå her. Du kan ikke gi ut det på bok. Jeg kan ikke det, nei. Nei, ok, greit. Den kommer, vet du. Nei, det er altså, ja. Jeg begynner å bli nervøs, jeg, det er kamera. Har du en røyk? Hva sa du? En røyk. Nei, du har ikke røyk her, altså. Ikke røyk her. Hva? Er det noe allergi og astmatiker hjemme? Nei, hør nå her, da. Ikke røyk her nå, vær så snill, jeg mener. Det er den åpne bensinfaten mot meg, er det noe? Hør nå her, da. Du sa at du var på fjernsyn, ikke sant? Ja. Du har invitert meg hit, ikke sant, på fjernsyn? Ja. Og det er påvist at det er påvirkning hvis du røyker på fjernsyn. Og så er det ikke lov det, altså? Altså, du påvirker andre mennesker. Kanal Trauri! Men er det så nødvendig å røyke? Det er ikke lov å røyke på norsk fjernsyn. Hør nå her, altså... Det vet hun der i danske tupa om dette her, du. Danske tupa? Hun der i Astrid Gjertsen. Hvis hun visste om dette her, så ville han gå på med en gang, vet du. Det er ikke klart alle skal røyke på norsk TV og greier, vet du. Det må være menneskerett å røyke på. Nei, hør nå her. Altså, det er ikke nødvendig å røyke. Det er ikke nødvendig å røyke på TV, for det er påvirkning. Ok, jeg skjønner. Det er jeg forfulgt overalt. Vi røykere, er enige i det? Vi røykere, vi er en forfulgt minoritet nei. I Norge i dag. Svar ja, da! Nei. Der går jeg imot deg. Røykerne er ikke noe forfulgt minoritet. Tenk deg, ja. Det var med deg. Jeg er et medisinsk fenomen, vet du. Er du? Det er når jeg våkner om morgenen. Ja, hva da? Hvis jeg våkner. Ja. Når du våkner om morgenen, hva da? Du vet, da har jeg det psykedeliske showet for øya, vet du. Ja. Armene henger som sånne vattne slyngplanter. Ja. Det knærne er helt vekk. Ja. Går jeg mot speilet, vet du, trar ut tunga. Ja. Er det isbjørnskinnet? Ja, akkurat. Ja, men det... Det kommer ånden, vet du, gul og tung. Ja. Oi, så går den i speilet. Zuk, og zuk, og zuk. Ja, akkurat. Det har du for det. Det har du for det du røyker, ikke sant? Hosten. Ja. Hosten. Ja! Har du ikke hørt det? Du har dette igjen fordi at du røyker. Nei, det er tvert imot. Tvert imot, er det vel ikke? Du, når jeg får tent meg en pinne og tatt meg et par skikkelig sånn... Ja, hva da? Men da stivner ryggraden til igjen. Ja. Da kan jeg begynne å gå på fast føde på pils og kaffe og greier. Det er ikke sånn. Det er ikke tilfellet dette her. Og deg mener jeg. Nei, det er ikke... Men altså sånn som jeg, du. Ja. Når jeg kjøper den der pakka der, ja. Den koster 20 kroner over det. Ja. Hva møter meg da? Hva møter oss røykere når vi åpner den der, også de som skal ta oss en liten kurs? Hva møter oss da? Du tar jo opp en røyk, vel? Ja. Ja, hva som møter deg da? Den er det du møter deg. Jo. Den knukende sigarett, også de salmeversene som står på der. Altså, det er det opp... Hvis du tar deg et eneste drag... Blir dette din siste lykkelige dag? Hilsen Torbjørn Mork, ypperste prest på Rune der oppe. Altså, dette er opplysningskampanje. Ja, dette er en opplysningskampanje på gang for at det er skadelig å røyke. Ja. Ja, det er jo det. Ok, du. Jeg forstår dette her. Ok, du. De pengene. Ja. Til deg, altså. Det, tre pakker røyke om dagen. 60 om dagen? Ja, det er på vanlig hverdagssøndagen. Da blir det litt mer, for da er det god tid og greier. Da er det mye, ja. Du, tenk deg det. Hvor blir det av de pengene? Hvor de pengene går hen? Ja. Altså, noe går til statskassa, ikke sant? Akkurat. Tar inn, ikke sant? Noe går til veibygging. Ja, ungt. Nei, ungt. Ungt. Og ungt. Hør nå her, og noe går til sykehus, for eksempel. Akkurat, der er det trygt å være nå. Ja, nei, men hør nå her. Kommer de med flis i fingeren, så kommer de, så har du beinet på ryggen når du er. Altså, det er avgiften, ikke sant? Går til forskjellige ting. Og nå går det forsvaret. Ja, Hva er det? Han tar sitt. Hvem han? Han der er lille Napoleon. Anders C. Sjåstad, han der er forsvarsministeren. Putter han penger i min stresskofferten, vet du, og så reiser han rundt i verden. Kjøper han inn, vet du, kanoner og raketter og jager for de og greier. Nei. Du har aldri sett noe sånt merke på dem. Ja, akkurat. Herre
rolig! På, ja. Ja, på de der jagerflyene, der skulle det stått, vet du, sånne salmevers trykt på, vet du. Hva da? Hva, hva, hva da? Ja, de som stiller seg veien for disse kan regne med litt vondt i hodet eller noe sånt noe. Eller på de der kulene som vi putter inn i AG'er og LG'er og greier, der skulle det stått, vet du. Hva da? Langvarig bruk av disse medfører lyskebrokk og krøller med tæren. De hadde vært topp det. Nå var det greit. Så enkelt er det ikke, liksom. Ok. Og røyke, ja. Nå er det forbudt å røyke her. Jeg har forbudt å røyke her. Jeg synes ikke du har røyket på fjernsyn, synes jeg. Jeg har forbudt å røyke overalt. Ikke overalt. På tog. Ja, ja. På busser. Ja. På trikker. Jo. På båter. Overalt. Jo. Altså, på tog sa, er det verst. Nei, på tog er det ikke. Der er det lov å røyke. Hva? Enkelt hvis det er lov å røyke på tog. Er det noen som har reist med togene de siste her? På de langtogene, ja, det er, ja, det er akkurat der. Du, det er sånne svære, feite, teppebelagte kupier, vet du. Der ligger alle trompene. Hva? Hva? Nei, men du... Spiser epler og leser noen nydelige små bøker og drikker melk og greier, vet du. Ja, men du hører nå her. Legg merke til hvor de har lagt røykekupen da. Ja, hvor har de lagt røykekupen da? Foran og bak i toget. Ja, gjør det nå da. Å, du har aldri sett et tog kolliderer på midten. Nei. Det er meg, vet du. Akkurat.